herregud, det er så mye våpen her, gutta. Plukk et våpen. Spar noe til meg! Spar noe til meg! Hva skal man gjøre med våpen her, da? Hæ? Nei, i alle lager. Ha det! Jeg gidder ikke våpen. Spider-Man, jump punch! Ja! Hvor er du? Power Rangers, let's go! Her har jeg en AV. Den sterkeste sniperen i spillet. Uansett, hjertelig velkommen alle sammen til PlayerUnknown's Battlegrounds. Vi spiller med Tobias og Valde. Power Rangers, let's go! Hvor er det? Du er på vei av Fredrik. Fallskjermen fungerer ikke. Full konsentrasjon, seriøsmod, ja. Yes. Ok, men hva sa det var? Så det var lille militærbasen? Ja, det er legit. Så dette blir enten en veldig kjapp runde, eller så overlever vi. Det er det som er så morsomt. Ja, men den kjappen, det fungerer jo. Ja, der kommer det en. En, to, tre. Det kommer en team her, gutta. Ja, det er et team mot oss. Dette yes, det er det. Det er sånn at det blir impressivt, sånn at det blir spennende. Det er sånn at det blir hot. Jeg har en granat. Det er bra. Det er litt trist at de følger etter oss. De har ikke lyst til å spille. Ja, jævla stalker da. Bare for at jeg er YouTuber eller hva greia. Åh, nei. Her er deg, nei. Nei, jeg bare vil spille. Det er selvfølgelig på grunn av Valde. Ja, nettopp. Det var akkurat det jeg skulle si. Det er derfor jeg er her. Nå kommer han, ja. Ok, fant du åpen? Vi fant ikke åpen. Ja, jeg har MP. Hva gjør vi da? Har vi reserveplan? Er det du som er her, ja, Fredrik? Jeg holder på å skyte deg, nå. Åh, nei, det må ikke gjøre deg. Åh, herregud. Å, rime meg reserveplan. Jeg har bare pistol. Jeg vet ikke, men jeg har ikke noen våpen, gutta. Vi tar reserveplan. Jeg smoker... Det er disse lagerbygget her, da. Ok, reserveplanen er... Jeg smoker. Spring over! Du smoker, vi skyter. Kom an, du vet. Ja, jeg smoker. Jeg smoker, jeg også. Havre. Har dere sett det med? Oi, ja! Havre. Ja, bra, Vegard! Ok, takk. Første delen av planen er gjort. Da må vi bare fortsette. Ja, vi bare fortsette. Granat, gutta! Kom igjen. First aid, gutta! Åh, oh, skjer jeg våpen? Ja! Nei, jeg sa en der! Hvorfor ikke drept meg? Han står rett bak der. Rett bak... Ok, vi skal hevne deg, Fredrik, for han skal på han! Ta han, Vegard! Ta han! Ja! Nei! Sorry! Kødde du dumme, du! Ja, til venstre. Til venstre. Tobias Fodenes. Jeg har den. Se på den. Kom igjen nå. Fokuser. Han har løpt inn i huset. Han skal til kompisen sin oppi der. Gå, ta han. Gå med en pistol, du. Bare gå med en pistol. Du tar han nå. Det er sant. Du bomma. Penis. Nesten da, nesten. Der er han. Oi, ja, jeg skjøter hjelmen. Du tar dem. Hvis jeg har dem. Oh, god dang. Ok, det her var jo ikke akkurat så perfekt, kan man si. Men neste runde så går vi et ordentlig sted. Neste runde så går vi et ordentlig sted, vet du. Sånn skal det være. Karakter igjen nå, gutta. Dere trykker, du. Jo, jeg klikker. Ready. Det er bra. Nei, bra. Er dere klare, eller? Klar, 1, 2, 3! Power Rangers, let's go! Og en... Dab! En dab! Der, vet du, en til, dab! Her har en jaggestopp på hårsiden med bygging av blokker, ja! Godt. Nappet er egentlig over snort, bare plutselig var helt i villemarka, alt med en sånn nazi-bygning, så skal jeg sette og blokke. Eller konsentrasjonsleir, det er så irriterende. Det er en AK, ikke sant? Det er sånn som det skal være. Åh, jeg er langt nok i deg, gutta. Ja, hei. Ok. Jeg har en hånd i bare! Bare du dømme! Hopp, du dømme! Åh! Nei! Hvorfor du dør? Det er samme jeg på. Jeg spring, gutta! Jeg spring for harde livet! Jeg vet ikke om jeg overlever det, men jeg spring! Hvor er du? Du er jo langt vekk. Jeg må springe til dere, jeg, gutta. Jeg føler at det er veldig, veldig lurt av meg å gjøre, fordi at det er masse folk, jeg skjønner du. Her er en ekstra AK. Og når det kommer masse folk, da får jeg sånn... Nei, det her bruker jeg. Da springer jeg vekk. Har du noe AR? Gidit. Ok, ta den her, da har vi en AK med 60 skudd hver. Oh, yeah. Yeah, boy. Her kommer, gutta. Her kommer. Jeg er på vei.
Når vi er gutta med akkord, vi er... HALAKFAR! Åh! Oh. Hvem som skjøter med? Det var drit langt. Hvem er som skjøter? Vegard! Oh. Men jeg har klutt av... Det er en fyr som løper her. Har klutt av... Har klutt av... Hvis sånn? Nei, her er våpenet til meg. Sa ikke fra heller, vet du. Det er våpenet, Fredrik. Jeg blir ytterst deprimert. Fredrico de Mikko. Fredrik? Jeg holder ryggen din. Jeg holder ryggen din. Jeg holder deg på ryggen. Ja, jeg holder andre siden av døra. Hvis det kommer okay, noen... Hører du at det er noen folk innen bygningen her? Ja, de passer på døra. Ok, jeg tar dem. Jeg går opp i andre etasje og tar dem da. Nei, vi holder på. Hold døra. Hold døra. Bli med hold døra, du også. Hold døra, Vegard. Hold døra. Halla, motherfuckers! Ja, nemlig, her er Johnny! Du skal ikke ødelegge døra, da! Det er bra, du holder trappa. Jeg holder øverst til jeg trappa. Kan jeg hoppe opp på toppen på deg? Kan jeg på toppen? Vent da, jeg vil si på passe rygg, vent da. Vent da, sånn, der ja. Ja! Nei, jeg droppa! Hold meg, da! Ja, nei! Hold meg, passe rygg! Der ja, nei. Jo. Ja! Der vet du! Nå har vi dem! Ja, har dem nå! Der vil jeg! Det er red zone, gutta! Red zone! Åja, vi er innenfor. Ok. Her ser bil! Her ser bil! Her ser Ferrari! Ok, det er noen hus oppe på toppen her. Det er hus oppe på toppen her borte. Jeg spring, henter Ferrarien. Kjør på. Ja, det er en fyr der borte, Tobias. Ser du den? Au! Noe grunn av meg nå? Nei, det er bare veldig greit. Han treffer ikke sånn. Nei, jeg er ikke så god til. Her kommer gutta. Det er bra. Faen, så litt litt da. Jeg skjønner ikke det her, ass. Det er rart med deg. Skjønner ikke. Klok opp han her, skjønner ikke først. Jeg må hoppe i fart, da. Herregud, hoppe i fart. Hopp, jævve! Ok, men jeg føler at vi har det gamet, da. Ja, det gjør jeg også. Jeg føler at du har det, men jeg trenger liv og jeg trenger våpen. Har du ikke våpen, eller? Nei, jeg har ikke det, så. Sånn, parker den her. Det huset, da. Jeg har ikke engang bondasje, eller? For noen er bare skyter til meg. Ja, jeg er en drittsøker der ute. Ja, ja, faen, altså. Hva er det? Hva er det du kalte meg her? Ja, kjell da. Hva er det du sa? Sa den det til meg? Nei, nemlig trodde du det. Ja, men er det ikke et eller annet som jeg kan ta, da? Jeg har en jerrycan. Det er en gascan. Du har shotgunnen min, da, hvis du vil. Ok, jeg tilkaller rånetaxien. Rånetaxi! Her er jeg! Rånetaxi! Ubertaxi! Er det min Uber? Jeg er her! Jeg hopper bakpå, ja! Din Uber for dagen, jeg er klar. Let's go! Hvor du vil? Jeg er nordavind. Jeg trenger våpen og bandasje. Ok, her nede er det mye. Her nede er masse. Masse folk, ja! Tent å drepe meg! Oi, ja! Stopp da! Stopp nå da, gutta! Au! Løp til det huset her. Ja, bandasja, gutta! Å, det har vært folk her, gutta. Det har vært folk her. Det betyr at de er der. Så får jeg bare sånn... Åh, sånn... Hva skal jeg få opp i denne her? Hæ? Det er så dårlig. Dette er sånn ting du jakter på kaninene med. Det er crossbow her. Ja, wow. Crossbow. Hva kan jeg gjøre med det da? Men den er dødelig, ass, hvis du treffer. Ja, ja, det er noe... Jeg har, altså, jeg tar noe graphic sight hvis du trenger. Ja, hva trenger jeg det til da? Oh, Gud. Ja, han kjenner jeg. Altså, jeg driter om det kommer folk. Jeg bare plaffer dem ned. Hello! Ja, hvor var det av den crossbowen da? Nei, nede der. Her ved meg da, din ape. Det kommer jeg bare pisse til deg, sånn legit, sånn. Ja, det er bare... Der står den der. Hæ? På toppen der. Traff den en gang. Ja, der, ja. Ja, jeg ser den. Han står avslå, da. Ja, han er det, da. Ja, det var kompisen til den andre, da. Au! Nei! Oi! Jeg er litt kort stor for en gang. Hvor faen? Ja, jeg kommer opp. Jeg kom deg ned. Ja, kjem ned. Hvor, jeg vet ikke hvor den stod fra den jeg så den til, eller? Ikke den jeg danner, eller? Nå trenger jeg dere jævla crossbowen, ass! Nå
har du ikke våpen? Nei, jeg har ikke våpen, det er bare pistol her, jo. Den er i det store huset nord, rett nord, hvis du løper ut den verandaen nord. Han er bak teltet, rett 1.95 for meg. 1.95? Hva slags hod er det for? Gå ut. Der er nå. Jeg skjøt den en gang. Ja, jeg er her. Åh! Er det to stykker, eller? Jeg prøver å gå på tannen. Ja, flytta meg en smule, sant? Har du? Ja, tok en. Hæ? Hvem sug nå? Jo, det er deg, det! Du er dårlig, kompis! Dårlig! Han hadde fått så mye bra shit da, det verste. Hvem som er dårlig nå? Åja, det er deg, ja. Hvem døva? Åja, det var deg, ja. Gnide langt inn, ja. Håper du døver. Men det er jævlig bra å flanke hvis vi kan, ass. Jeg bare, han hørte jo meg, gutta. Jeg bare, ja, jeg går inn og tar han. Hvem tok first-aiden min? Er vi sirkel-greia? Hæ? Noen tok first-aiden min. Tenker du first-aid? Jeg har first-aid her. Du tok den til sånne. Her, jeg, nei. Aldri tatt sånn. Her. Ja, men jeg har ikke noe våpen til... Han hadde ikke noe ammunisjon lenger. Det var derfor han ikke kjøttet dere også. Å, herrer. Gud, det er dårlig! Altså. Jeg tok det. Nei? Nei, nei, hæ? Nei, aldri hørt. Ja, men gi meg litt skudd da. Det kan bruke jeg da. Nei, 2062. Du får ta crossbow. 2062. Du får ta crossbow. Har du crossbow? Nei. Jeg tar så legge det da. Her er 40 skudd. Takk. Varsågod. Det er nok det. Ja, det bør være nok, for du får ikke mer ha det. Ikke jeg? Kan du hoppe inn da? Der, ja. Sett deg inn! Må det rett opp? Det er 90 grader rett opp, redd opp i oss. Ja, men det går! Jeg skal opp her. Åh! Ja! Der da! Ingen utfordring for stor! Fuck, det er god varann, altså. Skal vi rekke den byen her? Ikke jeg gå innom, altså. Vi rekker den byen her, da. Stopp, stopp, da! Der, ja. Ikke krasj nå. Da mister vi liv. Krasj. Vet du hva du sitter på med, eller? Jeg har foten, jeg snemmer. Skyd alt som beveger seg. Har du sett maken til rallykjøring, eller? Nei. Nå skal vi droppe litt. Oi, oi. Å, herregud. Ja, det er noen som sitter. Hvor var det? Jeg har gått ut med hele livet. Nei, hele spillet er uten livet, nesten. Og våpen. Ja, jeg, og våpen, ja. Ja, her da. Stopp her. Ok. Sånn, ja. Trenger du healing-greier, Tobias? Ja, har du med? Ja, ja. Ha. Jeg kan droppe deg. Oi, her. Der, jeg har en sånn quiver til dere våpen, til dere crossbowen din da, Vegard, hvis du ønsker mer... Jeg har jo ikke noe crossbow her. Og du hadde ikke, nei? Nei, nå har du sluka mye. Ja, nå har han sluka mye han der, ass. Gutt, ja. Så det er sånn du hjelper med du, ja. Å, hør! Bil! Bil! Hvor er han? Han kommer her borte. Hvor er han? Hvor er han? Han er til høyre for deg nå. Kjører forbi. Der. Ser han ikke. Der, ja. Det har vært folk her. Det har vært folk. Men er det egentlig... Det er vel lute her, er det ikke det? Jo, jo, det var. Det er jo ikke noe vits at vi er her da. Bil! Det er enda en bil her. Det var i alle dager. Tror jeg er den samme. Åh! La oss bare stikke dette her, tør ikke jeg. Her er det mye nice loot. Det lukter jeg på lang avstand. Jeg lukter ikke du langt, ass. Ser du det? Ser du alt lute, eller? Det var bra. Bak oss, gutta. Bak oss. Det er folk her. Det er folk her. Hvor er det folk? Hvor? Jeg er på taket. På taket? Å, helvete. Det er noen til høyre her også, jo. Ja. Ah! Bak der! Å, der, ja. Hvor i alle dager? Hvor var han da? Han var bak oss. Ååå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 å
Ja da! Kom inn! Ta dem! Ta dem! Vi må gjemme oss et sted, ass. Ja, vi må... Her, her. Her er det fint. Og så prøver jeg å heal dem. Jeg har ikke bedre å... Sånn, ja. Det er bra. Å, Gud. Det må jo være noen som kommer etter hvert. Han står inn i vinduet, han står inn i vinduet. Jeg står her, du passer på den siden der, jeg passer på andre. Her ser han, han står inn i vinduet. Ja, men det er folk rett utenfor også. Det er folk rett, altså til nordvest da. Vest, nordvest. De drepte Tobias. Mm. Den står bak steinen, så skal jeg prøve å gå ut her, Vegard. Ikke der da, ikke der da, er du dum? Det er rett foran huset! Kom tilbake, Vegard, kom tilbake. Hvor er det de her? Jeg ser dem ikke engang. De punkter det bildet. Kom tilbake, kom inn her. Hvor er de her? Bak steinen? Bak steinen. Pass. Ah, der er steinen. Ah, de to stykker, de to stykker. To stykker der. Ok, ta. Nå er det på tide å bare gå for det her, gutta. Nope. Gutta, hva faen? Hvor kan du gå gjennom det? Blir her, jeg. Åh, herregud, kunne laget et eget komishow, det du gjør. Der, da, stille jeg der, så du skal komme ut i. Er det mulig å bare... Nå er det på tide å gå, gutta, gutt! Nå er det gått der! Nå kommer gassen da, brysja. Ja, ok, men... Nei, nei, rett foran, nei, rett! Nei, høyre! Høyre bak deg! Åja. Herregud! Ja! Det er det jeg snakker om! Bak deg, bak deg, bak deg! Bak deg! Han trenger mer enn et magasin, si! Ja, hvorfor er jeg ute på når det kommer folk på langdistanse? Tusen takk for å stå videre om. Gjerne legge en tommel opp, gjerne kommenter, gjerne abonner. Så snakkes vi i neste runde av PlayerUnknown's Battlegrounds.